sann! Endelig har jeg funnet motivasjon til å male, og jeg har tatt på meg den nye fine malegenseren min. Minimaleri står det her, og på pulsvarmere, siden jeg skal male litt sånn ute der det er litt kaldt, i et uthus som vi kaller for snekkerverksted. Farfars gamle snekkerverksted. Og det er ikke verst. Som titelen sies, maler frem en iMac, eller Mac. Jeg har ikke helt bestemt meg ennå. Fordi en kamerat selger en Mac som jeg har lyst til å spare til, og da har jeg lyst til å bruke pengene jeg får ut fra salg av malerier til å spare til en Mac. Så da fikk jeg veldig masse motivasjon å komme meg ut en gang og få orden i malesakene mine. Jeg skal snart flytte. I dag er det vel 27. desember. Det er i hvert fall tirsdag. Det kommer jo opp her, uansett hvilken dato der. Så jeg skal flytte 1. januar, og det er ikke noe i veien med at jeg starter å få litt rutiner, litt motivasjon, komme i gang. Hva er det jeg har her til å jobbe med? Og jeg vil også pirke på bilder da. Ringer det? Det er noen som ringer. Å nei, jeg har reached a goal. Jeg har gått 8000 skritt i dag, for jeg har også gått en runde ute. Man må bevege seg litt. Så nå skal jeg bort og sjekke ut hva jeg har, og pirke litt på bilder som jeg vil selge, for jeg har noen bilder som er nesten ferdig. Det er veldig greit å få ferdig, slik at jeg kan reklamere på bildene og få solgt det. For jeg har et mål om å nå 5000 kroner innen 1. februar først, og så 5 nye 1000 kroner innen 1. mars. Da får jeg kjøpt en Mac av min kamerat. Det er ikke sikkert jeg oppnår det målet igjen, så det er det jeg skal filme til nå, til å få enda mer motivasjon. Så skal jeg ta dere med frem til 1. mars. Eller 1. februar. Kanskje det blir 2 deler, hvem vet. Så skal vi se da om jeg klarer å nå målet. La oss gå ut! Før jeg begynner å ta frem malesakene, så skal jeg sjekke om den gitaren her funker som den skal, for den har jeg planer om å selge, hvis den har vært å selge. I want you to be I want you to scream out loud. I want you to use your name. You're afraid of me, and I can't be there. Oh, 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 oh. I'm good enough for you. Tar jeg det før jeg samler. Yes. Oi, luken til loftet er åpent. Og det er mange år siden jeg har vært der sist. Hva skjuler dere seg her oppe? Hvordan skal jeg komme opp her? Så mange ganger. Så mange ganger har jeg drømt om de hemmelige rommene, bodene og sånne ting på gården. Nå får jeg endelig vært her oppe og sett. Da skal vi se. Der kan jeg ta det. Jeg kommer ned igjen da. Håper ikke jeg faller ned. Au! Hva skal jeg? Her. Og her har de nye gamle ting, for å si det sånn. Oi, er det bøker? Autisk og kunstner. Så. Er de kunst? Står det noe når den ble laget? Sånn skjærefjøl. Er det det heter? Au! Oi! En liten kommode. Tenk om det var noe inni. Jeg skal flytte, kanskje jeg kan ta med meg de her. Kanskje jeg får ha de med. De er jo tomme. Gamle malingsspann.
så veldig god ut. Masse kjøtt. Mye kjøtt på den. Se her. Fy fader. Oi, se på de. Gamle spillere. Ja, nei, får gå ned igjen. Da har jeg satt på plass staffeliet og tenker å finne fram et maleri jeg kan male videre på. Det er litt sånn småskipt å ha mange halvferdige bilder som jeg kunne ha solgt for lengst. Så da tar jeg det opp så hardt først, så ser vi om jeg kanskje tar det ned litt. Det bildet her for eksempel tror jeg skal pirke litt på, og det er en venninne som er interessert i. Så da burde jeg absolutt fullføre det først. Sånn ser det ut. Så det er liksom noen få merker som jeg må endre på. Så jeg tror jeg så godt gjør det i dag. Det gjør jeg faktisk. Tidligere har det hendt at jeg har sett på film mens jeg maler, altså jeg har det i bakgrunnen bare da. Jeg setter selvfølgelig på noe jeg har sett før, sånn at jeg ikke må følge med på med øynene mine. Men ellers så prøver jeg også å høre på lydbok mens jeg maler. Perm med prosjektene. En er liksom ekstra som jeg kaller det, som er bildet jeg selv har lyst til å male, og den andre er bestillinger som jeg kaller det. Det her er bestillinger da. Jeg tror ikke den er med her. Se her, ja. Jeg har også avtalt å male på storstua i Asker. Og det kan ende opp med at jeg får male på Kanal 10 på sendingene der. Og så har jeg også avtalt å male på Gatekirken i Skien. Med håp om at det vil også trekke til flere folk når vi skal evangelisere på gata. Jeg er ikke så veldig til å snakke med ikke-kristne om Jesus, og det å fortelle og forsyne om han på en måte. Jeg vet at Gud kaller meg mer for å vise gjennom kunsten da. At Gud vil vise seg gjennom kunsten min og min kreativitet. Akkurat derfor jeg driver med YouTube. Yes, da er det egentlig bare å finne fram litt malsaker her. Det har jeg oppi her, har jeg en ting oppi der. Det som jeg pleier å gjøre er at jeg pleier å ha teip på bak, sånn at det ikke søler. Her er det jo malt. Skal jeg teipe det på nytt? Jeg tror ikke jeg trenger å teipe det på nytt, for jeg kommer antageligvis ikke til å male på kantene. Ofte så bruker jeg maskeringsteip, for det ikke søler bakpå her. Jeg kommer ikke til å være oppe til kanten i dag. Her har jeg også en kurv med mindre putter, kan man kalle det da. Hvis du har gamle laken, nei ikke laken, puttetrekk og dyntrekk, ta gjerne vare på det. Sånn som puttetrekk. Jeg pleier å bruke putetrekk til å ha under maleriet. Sånn at ikke jeg søler på her sånn. Selvfølgelig er det jo skjerm. Det gjør jo ikke så mye å søle på mitt eget staffeli, liksom. Men, vet dere hva? Som dere kanskje har sett på tidligere videoer, så har faktisk venner begynt å ville låne dette staffeliet når de skal gifte seg, og ha det da med bilder på. Som for eksempel står navnet de som skal gifte seg. Så jeg synes det er fint å kunne bevare det så godt som mulig, og da pleier jeg å bruke putetrekk. Jeg bruker servietter, og jeg pleier også å bruke papptallerkener og ha servietter på når jeg skal male. Jeg har tatt med meg vann, og det kommer jeg til å bruke. For eksempel den her. Jeg har også dette. Her har jeg alle penslene mine. Mesteparten av dem i hvert fall. Så når jeg maler så har jeg den lokket opp for å velge pensler. Det er veldig kjekt med Søstrene Grene. Der har jeg kost meg med å kjøpe inn sånne små. Så de her har jeg maling i, og faktisk malingen holder veldig bra. Jeg skal sjekke nå om malingen har holdt gjennom så langt vinteren. Malingen er fortsatt myk. Så de her får du kjøpt på Søstrene Grene. Det jeg bruker servietter til er jo da å ta malingen på. Når jeg derter ned i en sånn for å ta maling, så blir det gjerne veldig mye på en gang. Og da pleier jeg å bare gå nærmere sånn at det jevner seg ut litt, så at det ikke er sånn kjempemasse som er her da. Og den blir jo da naturligvis våt etter hvert,
Jeg pleier også, når jeg tar den her i glasset med vann, så pleier jo den å bli veldig våt. Og da så bruker jeg papir til å tørke av det våte. Og derfor er det lurt å ha papptallerken under. Fordi da går det ikke gjennom å touche bordet. Så nå tror jeg skal bare løpe inn og finne papptallerkener. Da føler jeg meg ferdig med pirkinga. Så går jeg over på denne. Den er ikke ferdig med. Ta på litt gull. Det blir spennende. Jeg legger den til side så lenge. Fyller vann på her. For da strammer lerretet seg mer. Jeg fikk noen dårlige nyheter her i går. Når jeg sto her og malte, så kom faren min, og han sa at batteriet som han kjøpte funket ikke etter at han hadde ladet det. Så vi må på verkstedet, og så fant vi ut at det er ikke åpent på verkstedet før 2. januar. Og jeg skulle egentlig begynne å jobbe igjen 1. januar, så det vil si at jeg måtte bytte bort veldig mange av vaktene mine. Og vi håper bare det er en sikring som har gått. For det verste som kan skje er jo at jeg må ha en ny bil. Så jeg skal flytte natt til 1. januar, fordi jeg skal jo på nyttårsaften først. Så vi drar rett til leiligheten etter det. Og da får vi jo se da. Da blir jeg da uten bil og internett egentlig. Så det blir veldig kjipt. Jeg mistet veldig motivasjon da i går kveld etter jeg fikk vite det, at det kan kanskje bli masse dyrt. Greia er at det kan koste veldig mye å reparere bilen, eller jeg måtte ha ny bil for så vidt, så da håper jeg virkelig ikke at Mac-drømmen går i knas, for å si det sånn. Håper jeg likevel kan spare til Mac da, for å si det sånn. Ja, se her. Jeg har satt på de her. De er veldig kjekke for å lyse direkte når jeg maler på bildet. Så dette kan hjelpe meg så det ikke blir skygger mens jeg maler. Så de skal jeg ha på nå, tenkte jeg, mens jeg maler, for nå er det mørkt ute. Jeg får ikke satt på noe lys over her. Som pappa hadde her. Så er det bare å fortsette med å male. Hei sann, da har jeg endelig kommet meg til den nye leiligheten. Denne videoen har blitt sikkert delt langt forbi tida etter jeg begynte å flytte. Så jeg er klar til å male for første gang i leiligheten, og det er ganske spennende. Jeg har skjønt at jeg må gjøre litt endringer også på rutina. Jeg har så vidt begynt med en rutine her da. Hvor jeg tenker egentlig å spise frokost først, så male, og så gå tur på en måte. Fordi når jeg kommer da tilbake fra tur, så er det passe litt tid til lunsj, for eksempel. Og at jeg må male mens det er sol ute, for da lyser det perfekt opp maleriet. Og så har jeg TV på i bakgrunnen her, så da ser jeg videre på en film jeg så begynte å se på i går for eksempel, som er Hairspray, tror jeg. Og så går jeg over til godeste mot i brøstet. Og så fyrer jeg peisen her da, fordi det jeg tror jeg må gjøre fremover, er at etter frokosten bør jeg faktisk ta og danse litt Just Dance først, for å få varmen i meg, fordi jeg føler desperat for å fyre eller ha på varme om her om morgenen, for det er så kaldt. Og da er det egentlig veldig lurt å heller bevege seg litt og få i varmen av det, så ikke jeg bruker unødvendig med fyring av ved. For jeg bruker jo veden så vidt, nesten med en gang, vet du. Så for i morgen da, så vil jeg prøve å ta og danse litt etter Just Dance på VU, kanskje 2 sanger bare for å få i varmen, ha det litt gøy, før jeg maler. Og så gå tur ut, ja. Og da har jeg laget en handleliste, for da kan jeg handle på veien. Yes. Så da tenker jeg å vise dere litt av malingen her i leiligheten når jeg får begynt. Og det er også litt kjekke er at, skal vi se om jeg får vise dere her. Jeg har en sånn her rullekurv her, og der har jeg lagt maletingen i. Det er vanskelig å vise dere. Jeg kanskje gjør sånn.
Sånn her. Der, ja. Så når jeg bare kan rulle frem og tilbake, veldig kjekt. Og så sitter jeg da, jeg skal stå da. Her er et bord, og så kan jeg for så vidt sitte også sikkert. Men veldig greit med ståstaffeli, for da kan jeg sette det inn til veggen her etterpå. Ja. Yes, da skal jeg begynne med det, og ikke kaste bort mer av Tinders.